God morgen. Klokka 7:25. Det ble klart. Det stjerner. Ikke akkurat her, men over meg og bak meg. Det 3 grader, så vidt jeg vet. Litt tidlig ennå, men jeg venter litt med å filme resten. Det begynner i alle fall å bli lyst, om ikke noe annet. Ja, da har det lysene av dag. Klokka 8:34. Båtene er i gang her nede. Jeg begynner å nærme seg våren når de begynner å sette i gang. Det helt stille om vinteren. Jupp, så fint var det i dag. Kjempefint, men steikekaldt. Å, fytti katta. Ja vel, da sier jeg ha det til dere og til båten. Det ene er en fin affære. Jeg skal inn og se serie. Akkurat i dag tar jeg meg en hviledag. Det var det en til. Liten tut og kjør. Serien ikke noe sånn typisk for damer. Den heter Better Call Saul, heter den. Og der er det sånn, det er veldig mye sånn søramerikanere med i filmen. I hvert fall utseendemessig. Og de heter faktisk nesten sånn, har sånn matnavner, nachos og tacos og sånne navner. Snakker de spansk, og da forstår jeg ingenting, for det jo ikke tekster. Men det mest engelsk, da. Så, krim. Spennende action. Dyp spennende, og de rare karakterene. Helt spesielle folk. En studie verdt hele serien. Så nå skal jeg bare inn og kose meg. Ja, jeg glemte vel å si at denne filmet i New Mexico. Jeg tror jeg glemte det. Og der har de i starten av en av episodene, så har de da en maur som kryper rundt på en iskrem. Ja, episoden begynte jo med at det var en advokat som ble kidnappet av disse her tachos og nachosene. Han gikk og spiste på en iskremme på fortauet, så han var nødt til å hive den. Fikk ikke komme inn i bilen før han hadde hevet den iskremmen. Så etter hvert så kom det maur på iskremmen, og det synes jeg var så kul i filming. Så jeg måtte bare ta noen sånne snapshots. Ja, nå skal jeg fortsette. Iskremmen har smeltet der på filmen for lenge siden, men spennende film. Det var en film som er lagt Breaking Bad, men det liksom storyen som forløperen til Breaking Bad. Så den veldig spennende. Helt spesiell type galleri og
dybder, og han der rare hovedpersonen, altså han et sirkus. Ja, de så ikke helt gode ut i mørene her. Det var tusenvis av dem. Så det var en skummel plass å være. Ikke noe såpeserie for blondiner på meg. Nei og nei, her skal det være action. Ha det bra!